Slik legger du klister uten klin ved hjelp av pensel. Dette trenger du til prosessen. Husk at du må røbbe opp festesonen og legge grunnklister først. Vi har egne videoer som viser hvordan du gjør dette. Vi anbefaler å varme opp klisteret for at det skal bli enklere å fordele jevnt på skia. Vi bruker en varmepistol, men du kan også bruke en hårføner. Legg et godt lag med klister ved hjelp av fiskebeinsmønster slik vi viser i videoen. Nå skal vi vise deg magien. Finn frem penselen fra Swix sitt klisterpenselsett, og så maler du klister utover skia til du får et jevnt resultat. Teipen på siden sikrer at du ikke drar noe klister ut i glisonen. Når du ferdig, så river du av teipen, og skia klar til bruk. Enkelt og greit. Perfekt til påskefjellet. Vi ønsker deg god skitur.